Dere signerte en ung, lovende lokal spiller på lengre kontrakt, Bjermann. Er du happy nå? Ja, viktig for oss å få Hammy på en ny lengre kontrakt, for vi er liksom ikke ferdige med det prosjektet. Han er i god utvikling, men i forhold til det potensialet han har inne, så har vi mer å gå på, så vi er glad for å ha fått bedre tid på oss. Men samtidig venter vi på at Hammy skal bli den dominante spilleren som vi tror og han kan bli i fremtiden. Nå er det kommet inn både dansker og tysker og brasilianere. Hvor viktig er det å få på plass de lokale unge guttene også? Ja, det er veldig viktig for oss å beholde våre egne unge, og så vet man at de blir sannsynligvis solgt hvis de blir gode nok over tid, men vi har mer jobb å gjøre med Hammy, og Hammy har mer å levere på Stabæk i form av utvikling og ikke minst være med å skaffe resultater til laget. Så vi er veldig glad for å få Hammy med videre. Vi har jo for så vidt hatt godt håp om det lenge. Det har vært en ganske seig prosess, men vi har følt at begge parter vil bli enige til slutt. Da. Så nå har jeg følt Hammy siden han var en liten gutt, og vi skal følge den litt til i forhold til å få ut det potensialet han har i seg. Så dukker opp en danske her fredag kveld, ble kastet inn mot Hammarby lørdag. Hva kan du si om han? Skovgård har vi for så vidt følt lenge. For vi har jo sett at vi trenger et venstrebein til i troppen, og det har vært for så vidt gjennom flere sesonger, men samtidig han sto veldig høyt på lista i fjor også, men da prioriterte vi å bruke ressursene på Nikolai. Vi følte at det var enda viktigere enn et venstrebein. Det å få inn en profil som supporter, sponsorer og alle i Stabæk har i forhold til. Og jeg tror den både investeringen og den vurderingen var helt riktig når du ser hva Nikolai har levert i etterkant. Det er ikke alltid vi har hatt så mange brikker på plass såpass tidlig. Hvor fornøyd er du med overgangsvinduet totalt sett? Nei, etter vi opprykket ble klart, så har vi jobbet veldig intenst. Og etter en kanskje mer konkret plan enn noensinne i forhold til både posisjoner og hvem vi ønsker å få inn. For den grunnlaget i prosessen holdt vi på med for så vidt siden sommervinduet i fjor høst, eller i fjor sommer, for å gjøre oss klar når vi hadde klart opprykket, som vi trodde vi skulle klare. Da. Så, og i og med at Lars har kommet inn også, kom inn i fjor, så har det vært for så vidt litt enklere, for han har en veldig klar filosofi og veldig klar struktur, og er klar i forhold til hvordan typer han ønsker inn, hvilke ferdigheter man skal ha, og så vet du at du får aldri den perfekte spilleren, så du må stryke noe, og så hva som er aller, aller viktigst. Og der tror jeg vi har vært, foreløpig ser det veldig bra ut, og man tenker på at en del her skal få så ut bli bedre og bedre form, nesten 2 måneder til, så vi har kommet godt ut av startblokkene, og troppen er jo stor konkurranse nå, og det er ikke det er liksom ikke gitt hvem som starter den første seriekampen mot Odd. Det spilles til 5-5 bak her, ser ut som. Hvordan synes du nivået har vært her nede? Nei, jeg synes det er bra, så er det jo selvfølgelig kampene vi får se litt hvilke steg man tar. Men bra, veldig bra go i gruppa, og vi har også prøvd å være veldig nøye med personlighetene til de som kommer inn, at de er profesjonelle, de er virkelig vill til Stabæk, og ikke lokkes av penger, men av det sportslige utbyttet, og at det er et spennende prosjekt å etablere Stabæk igjen i Eliteserien. Skal vi sikkert, jeg er mer sikker på nå enn for en måned siden at vi kommer til å slå godt ifra oss. Det er ganske sikkert. Har du noen mer planer nå, eller er ferdighandlet for en stund? Ja, vi handler jo ikke så mye, vi signerer en del. Så nå er det vel 6 frispillere, og så er det 2 lånespillere med Kasper og Valstad, som vi har gode muligheter å
og utnytte opsjoner på hvis det går veldig bra. Men vi er stort sett ferdig inn, og så får vi se litt på konkurransesituasjonen etter hvert, om det er noen som ønsker å gjøre noe annet. Jeg har ikke noen store planer akkurat nå, for nå trenger vi alle spillerne på trening. I og med at det er en del som driver og pusser seg selv opp, og skal bli klar til start. Så vi trenger den bredden og den konkurransen som er nå. Men skal det være mer nå, så er det vel kanskje en spisjoker, en ung upcoming spiller som kommer med å fylle opp troppen. Og det, vi får besøk av en nigeriansk ung spiss, han er jo bare 18 år, som kommer, han blir med på trening når vi kommer hjem da. Det er vel det mest spennende akkurat nå, og mens vi venter på den nye vinen, blant annet Oskar Spiten, som er med og trener her ut på, som er jo spisskant. Han står der, og nærmest her. Det er en ny som vi venter på, så trenger vi en parkering til siden av. Da får du nyte livet videre i Marbella-toget. Jo, like bra. Like bra med deg, og håper at paddelen går bedre neste gang. Tror vi kutter der, ja.